I'm sitting on top of the world. Welcome to the University of Oslo. And of course, introduction to Norwegian. Hei, så fint å møte deg her. Hvordan går det? Takk, bra. Og med deg? Bare bra, takk. We offer you 4 exciting weeks of active learning. Du snakker allerede veldig godt norsk. Takk, men ikke så fint som dere. Dere snakker helt perfekt. Where you will get to know a group of international students. Hvordan får vi billetter til konserten? Vi kjøper ved inngangen. Det ikke noe problem. And participate in their everyday life. Ses vi på universitetet på mandag? Ja, det må vi gjøre. Jeg skriver på Facebook når jeg skal være der. Fint. Ha det. And, of course, learn basic Norwegian language. Da må vi ha noe rødt. Paprika fint. Det høres ut som en god idé. Det plass til et filmteam også? Vi lager plass. Et filmteam gir oss ekstra status. Kanskje vi skulle rydde vekk bord og stoler? Jeg sikker på at noen har lyst til å danse. Jeg kan hjelpe deg med bordene og stolene. We hope to see you soon. I'm